Hva er det du har fått nå som du ikke hadde med campingkruset? Det vel helt annet form for båtliv I det hele. Hvis det noe plastikgreiner, så har noe sånn skikkelig som et fartøy, rett og slett. Og slepebåt har liksom alltid fascinert meg fra guttedagene av. Det en guttedrøm det her, rett og slett. Det på sett og vis det. Ja, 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 det mindre med det. Det en litt spesiell båt. Veldig spesiell, ja. Veldig spesiell. Og, så, og den jo verna, Erik Santikvaren har sagt. Ja, det her må du ta vare på. Det stemmer det, for I og med at jeg inne I det der fartøyvernmiljøet, så var jo det et viktig poeng for min del. Og jeg kontakter Erik Santikvaren rett og slett, hvordan det her ligger an, og så dette et typisk eksempel. Oljealderens barndom. De hadde en liten båt, og den var samtidig dykkerfartøy, og slepebåt, den var passasjerbåt, den var vaktbåt, alt ihop. Og nå har de store spesialiserte fartøyer på hver av de tjenestene. Så denne må vi ta vare på for å vise så enkelt kunne det gjøres I oljealderens barndom.